Nei, men det veldig, det veldig hyggelig å være her, for jeg var nylig I Bergen og tok en bybanen. Og for de av de som ikke vet det, så på bybanen så alle stoppstedene har sin egen spesielle lyd, ikke sant? Så sitter på bybanen, så det sånn Bergen sentrum, durt, durt, durt. Og så beveger du deg sånn til Brandstadion, så det sånn durt, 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 ikke sant? Så når jeg sitter på T-banen I Oslo, så jeg alltid veldig sjalu, for jeg skulle ønske det var sånn her også. Bare ser hvor kult det hadde vært hvis du sitter på T-banen, så det sånn, ja, da den stopp, stovner. Så beveger du deg vest, du helt kommet til 20-ånden, så du sånn, åh,